God fredag morgen, og velkommen til nytt fredagsvebinar i regi av Sykehusbygg. Sykehusbygg er et foretak som har som oppdrag å innhente, systematisere og formidle kunnskap som har betydning for planlegging og bygging av sykehus. En av metodene vi bruker for å innhente kunnskap er gjennom evaluering av bygg og hvordan de virker i forhold til pasienter og personale. Webinarer er en måte vi formidler kunnskapen på. Webinaret tas opp og legges ut på hjemmesiden vår, så her kan du gå inn og finne webinarer med ulike tema. Det er en ønsket prioritering av psykisk helsevern, som blant annet vises gjennom fornyelse av bygningsmassen. Og det er nettopp dette temaet som er dagens webinar. Unni Dahl og Lilian Leistad skal presentere noen evalueringsresultater fra akuttbygget ved Østmarka, St. Olavs hospital i Trondheim. Og vi er spesielt glad også for å ha med oss psykiater og avdelingssjef for psykiatrisk akutt- og mottaksfunksjon ved St. Olavs hospital, Knut Langsrud, som skal gi oss et historisk perspektiv og presentere forskning om effekter av ulike tiltak i omgivelsene som har betydning for pasienter. Det er ikke anledning til å stille spørsmål direkte i dette webinaret, men send oss gjerne en mail om du har innspill til dagens webinar, og mailadressa vil dukke opp i chatten. Da vil jeg bare få lov til å gi ordet til Unni Dahl og Lilian Leistad. Vær så god, og ha en fin dag. Tusen takk. Da skal vi få presentasjonen her. Skal vi se. Funker med visning. Ja, tusen takk for at vi får lov å presentere vår evaluering først. Det er Lilian og jeg som har gjennomført evalueringen av akuttbygget på Østmarka sammen med St. Olavs hospital. Oppdraget har gått ut på å vurdere hvordan utforming av det nye bygget legger til rette for arbeidsprosesser og pasientbehandling. Og hensikten er jo at erfaringene som vi har fått gjennom evalueringen skal gi innspill til planlegging av nye byggeprosjekt, og spesielt til nytt senter for psykisk helse ved St. Olavs hospital på Øya. Derfor så har vi også avslutningsvis i evalueringsrapporten som vi er i gang med å fullføre nå, skrevet inn læringspunkt som skal gi en retning og en anbefaling til fremtidige byggeprosjekt. Ja, da gir jeg ordet til Lilian. Ja. Både kvalitative og kvantitative metoder er benyttet i evalueringen. Flere metodiske tilnærminger er brukt for å underbygge resultater og styrke grunnlaget for konklusjoner som trekkes. I løpet av prosjektperioden så er det gjennomført en spørreundersøkelse og fokusgruppeintervju blant ansatte og ledelse ved akuttbygget Østmarka og St. Olav Eiendom. I 2022 ble spørreundersøkelsen gjennomført, som omhandlet 12 tema med 140 utsagn samt noen ja-nei-spørsmål. Og det omhandlet hvor godt bygget egnet for virksomheten. I 2023 ble det gjennomført 3 fokusgruppeintervju med ledelse, ansatte i klinikk, renhold, bygg og teknikk. Det ble utarbeidet en semistrukturert intervjuguide med utgangspunkt i besvarelsen i spørreundersøkelsen. Her ser vi en tegning av første etasje med akuttmottak i rødt, sengeområdet i gult, kantine og kjøkken for pasienter i blått, fellesfunksjoner som møterom og teamkontor samt indre og ytre gårdshage i grønt. En mer detaljert beskrivelse av funksjonsområdene i denne etasjen vil bli omtalt senere. Denne tegningen viser funksjonsområdet i underetasjen. Den røde området viser hovedinngang med en ekspedisjon og et venteareal. Aktiviteten i gult er tilrettet som treningsrom med nærhet til trapp og heis. Evalueringen viser at fordelen med aktivitetsrom i en annen etasje enn sengeområdet er at det kan være fint for pasientene å komme seg bort fra sengeområdet der de oppholder seg til daglig. Samtidig
viser evalueringen at det kan være uhensiktsmessig med den type avstand til et aktivitetsrom i forhold til å måtte følge pasientene til rommet, som kan være ressurskrevende, samt hvis det oppstår behov for bistand. Det ble ikke jeg levende her. Til høyre ser man i utgang... Nei. Til høyre ser man utgang til ytre gårdshage. Videre viser tegningen der kontrollkommisjonen har sine møter med tilhørende venterom for pasienter, merket i gult. Evalueringen viser at møterom for kontrollkommisjonen og det tilhørende venterommet fungerer godt i de tilfellene det benyttes. Arealet som er merket med grønt er møterom og behandlerkontor samt spisepauseareal for de ansatte. Og evalueringen viser at man er godt fornøyd med plassering og utforming av kombinert kontor og konsultasjonsrom for leger og psykologer. Et glassfelt i dør gir dagslys til korridor og mulighet for å observere det som foregår i rommet. Området merket lysegrått, det er kanskje ikke så lett å se, men det er vis og videre så kontorer. Der er renholdssentral med et eget lager. Og renholdsansatte kommenterte at dette var et område som fungerte godt. Vis-à-vis aktivitetsrommet ligger garderober for de ansatte. I evalueringen kom det fram at området erfares som lite og trangt, samt at det kan være for få garderober. Både spørreundersøkelsen og fokusgruppeintervjuet viser at mange var enige at bygget er tiltalende utformet. Og her ser vi noen bilder som viser vestibyle med ekspedisjon, venteareal og en trapp opp til sengeområdet. Generelt er forhold til natur og kontakt med natur et viktig tema i bygg for psykisk helse. I tillegg til naturskjønne omgivelser på Østmarka og gårdshaga er kunst også preget av natur. Og som vi ser av bildene her, så er natur tatt inn i bygget med bruk av tre og kunst utsmykning i stein i vestibylområdet, det øverste høyre. Ved hovedinngangen opp til sengeområdet er lagt nær ved hovedinngangen, så ser man at det er lagt tepper og matter i inngangspartiet. Og renholderne bemerker at det har trinnvis eller flere typer matter ved inngangen, gjør at man slipper å ta med seg søl og skitt som dras videre inn i bygget, og kan skade gulvet. Her ser vi bilder av indre gårdshaga. Og til venstre så har vi et oversiktsbilde hvor vi ser stoler, benker, planter og hellelagt uteplass. Til deres til høyre så ser man fra et annet perspektiv, der to og to sengetun deler en indre gårdshage. Og det er direkte utgang fra sengetun, og glass og vindu gir oversikt til sengetun på andre siden av gårdshagen, dagstids inn i bygget. Evalueringen viser at mange er svært fornøyde med de indre gårdshagene. Fra planlegging vet vi at utformet og beplantning ble vektlagt, blant annet ved en gartner sentral i arbeidet. I mange byggeprosjekter er det en diskusjon mellom utsyn og innsyn til gårdshaga. Det handler om personalets behov for oversikt og behovet for å skjerme pasienter. Nå skal vi gå inn i akuttmottaket. I tillegg til hovedinngangen, som ligger i underetasjen, har akuttmottaket en egen inngang i første etasje med ytre inngangsparti for bil- og ambulanseinngang. I akuttmottaket er det et laboratorium, det ser vi der, ja. Bad med badekar, samt to enheter med samtalerom, også mottaksrom, og behandlingsrom med bad. Og det er direkte utgang til sengetun 1 og 4. Behandlingsrommene i tilknyttet mottaksrom og samtalerom gir pasientene som har behov for det en mulighet for avklaring og ro ned før forflytning til sengetun. Dette frigjør også mottaksrom. Og akuttmottaket er skjermet for innsyn. Dette for å ivareta konfidensialitet og pasientens integritet når den kommer til akuttmottaket. Og det der med å balansere og hindre innsyn til akuttmottak for å skjerme pasienter tilstrekkelig, men samtidig oppnå oversikt for de ansatte, slik at de kan bistå akuttmottaket ved behov. Utfordringen, som sagt, er at personer alene som er alene med mottak, vanskelig kan høre hvis noen trenger bistand. Og et forslag, eller en mulig løsning, kan være at kontorplass i akuttmottaket tilrettelegges for mottakskoordinator, eller fleksibel løsning som gir skjerming og innsynsmulighet. Skjerming kan være gardiner eller persienner,
Det kan også være elektronisk frosting, gradert frosting. En annen utfordring er ambulanseinngangen. Er smal dersom pasienten kommer på båre, og spesielt med bistand av helsepersonell på ved siden av båra. Det ble fortalt at dette var kjent under planleggingen, men en bred døråpning ble ikke valgt på grunn av at det ville påført prosjektet økte kostnader. Evalueringen viser også at ventearealet utenfor akuttmottaket, der står det venteplass, fungerer som en uformell møteplass for pasienter og ansatte, der man kan sitte og ta en uformell prat. Da gir jeg ordet videre til Unni, som skal gi en nærmere beskrivelse av sengeområdet. Ja, takk. Som sagt så har vi 4 sengetun i det sengeområdet her. Sengetun 1 og 4 brukes som intensivtun, og så har vi sengetun 2 og 3 som ligger også i samme område. Sengetunene er likt utformet, så det er generelt sengeområde. Det er også likt utformet sengerom med tilhørende bad. Sengerommene ligger mot ytre fasade. Så hele sengeområdet her da markert i gult som vi har sett. Det som vi også skal legge merke til her er at i korridorområdet så er det dører som kan åpnes og stenges avhengig av hvor stort man ønsker at sengetunet skal være. Så da kan man kan regulere størrelsen på sengetunet ved hjelp av korridordører. Og det har man etter det i løpet av de her 5-6 årene også erfart at det er nyttig å kunne gjøre. Ellers så er det utgang til indre gårdshage, direkte utgang, og som vi kan se så er de største stuene lagt i vinklene mot den indre gårdshagen i hvert sengetun. Og her er det utgang til indre gårdshage, og så er det også utgang fra de litt mindre oppholdsrommene eller stuene som omtrent ligger midt i et sengetun. Det er også glass og vindu ut mot gårdshagen som gir dagslys inn til området, og til korridor, videre til korridor og til de rommene. Det er også utsyn, mulighet til utsyn og følge med i det som foregår ute i gårdshagen. I midten mellom de to firkantene her så ligger fellesområdet. Det er et felles spiserom som er markert blått, kantine, kjøkken, står det. Det er felles spiserom for pasientene i de 4 sengetunene. Og det er også i midtområdet her felles arbeidsrom, teamkontor, møterom for ansatte i de fire sengetunområdene. Ellers så skal vi se, evalueringen viser jo da at det er mange som er veldig fornøyd med plasseringen, med utforming av sengeområdet. Og evalueringen har funnet og viser at man kan faktisk bygge og understøtte for en samhandlingskultur og en fleksibel drift. Fokusgruppedeltakere fortalte oss at sengetun på samme plan gjør at det er raskere å bevege seg når det går alarmer. Avstander oppleves kortere, og personalet ser hverandre på tvers av tun gjennom gårdshagene. I tillegg kan personalet treffes i felles støtterom i midten av bygget, og de uttalte at å jobbe sammen med kollegaer som man ser gir en helt annen sammenheng enn det ville ha vært i et bygg med sengeposter i 2 etasjer. 4 generelt utformet sengetun i samme etasje gjør at det er lett å bevege seg mellom tunene, det gir oversikt og det skaper samarbeid. Så erfaringene er fra det gamle bygget, der enhetene var fordelt over flere etasjer, at enhetene hadde ulike kulturer tidligere, men i nytt bygg driftes og oppleves de 4 tunene som ett sengeområde og som én kultur. Og dette var også et av de overordnede målene for akuttbygget under planleggingen. Så oppsummert så er veldig mange fornøyd med akuttbygget. De overordnede målene er i hovedsak nådd. Men de fleste utfordringene som vi har hørt i evalueringen er byggtekniske problemer. Jeg skal se litt nærmere på sengerom og bad. Og her er det også sånn at ansatte forteller oss at både ansatte og pasienter er fornøyd med utforming og plassering og innredning. Og øverst så ser vi bilder av sengerom rett ved åpninger og innflyttinger i akuttbygget. Mye av behandlingen foregår jo i miljøet, og derfor er fellesarealene viktig. Og det som er som nevnt, både mindre stuer, større stuer, der grad av nærhet og relasjon til andre kan velges.
De fleste korridordørene er åpne i tun 3 og 2, slik at pasientene kan bevege seg fritt i korridorene, i spiserom og ut i gårdshagene. Og erfaringene er at disse fellesområdene i tillegg til aktivitetsrommet i underetasjen understøtter normalitet og autonomi. Og det samme gjør muligheten for å trekke seg tilbake til sitt eget sengerom og muligheten for å låse sengeromsdøra og regulere lys, temperatur og luft gjennom en lufteluke. Men som nevnt så har de fleste utfordringene vært byggtekniske løsninger. I dag kan, ved starten ved innflytting, så kunne pasienten kunne både låse døra utenfra og innenfra til sengerommet. Nå er det sånn at pasientene, på grunn av at det ikke har fungert så godt og dårlig kvalitet antagelig, så kan pasienten i dag bare låse døra fra innsida. Ellers så har det vært en del utfordringer med bad. Man er også fornøyd med bad, men de utfordringene man hadde er at det er tunge skyvedører. Mekanismen har fungert litt dårlig. Dørtersklene, store og høye, eller høye dørterskler i tre, har trukket vann og svulmet opp, som ikke har gjort det enklere å lukke dør. Og pasientene har hatt en del utfordringer med armatur i vask og dusj. Det er sånn at det er vanskelig for pasientene å trykke inn den der svømmehalvknappen. En del strever med det. Ikke alle, men en del strever med det. Og i tillegg så har vi hørt fra de som jobber med bygg og teknikk at den spyleknappen på WC tar veldig lang tid å reparere når den går i stykker. Det har vært en utfordring, for da blir jo også rommet stengt. Jeg skal snakke litt om skjerming også. Som sagt, så er det jo korridordører som man kan bruke for å lage avskjerm eller større eller mindre områder. Og det er jo sånn at det er veldig ulike behov for skjerming og ingen standard løsning. Det var diskutert også en god del i fokusgruppeintervju. Men mulighetene pasienten man har da for å få opprettet et skjermingsområde, det er å bruke sengerom. Men man kan også bruke det man kaller kontaktsmitterom og en del av korridoren. Og det samme kan man gjøre med det vi kaller HC-rom her, da, som er for pasienter med funksjonsnedsettelse, at man også tar en del av korridoren og får et litt større areal å bevege seg på. Og det vises i bildene til høyre. Vi ser i kontaktsmitterom med litt korridorområde til høyre, og så ser vi det vi kaller HC-rommet korridor til venstre i bildet. Så ansatte har god erfaring med å kunne justere sengetunet ved hjelp av korridordøret. Og også veldig god erfaring med de to intensivtunene ved bruk av dem. Og korridordøren da, som kan åpnes og stenges for å avgrense områder, gir en fleksibel drift. Noen av de ansatte ønsker seg en bredere korridor, fordi korridoren er jo et funksjonsområde og et område der man kan bruke for litt aktivitet og bevege seg rundt. Så det var en tilbakemelding vi også fikk i fokusgruppa. Når det gjelder arbeidsstasjonen, så var den for i akuttbygget planlagt, sånn som man ofte gjør på sengeområder i somatikken. Man ønsker å gå bort fra det gamle vaktrommet, som har mange funksjoner, tradisjonelt hadde mange funksjoner, og heller lage en arbeidsstasjon, møterom, egne møterom, egne kontorområder eller teamrom. Og arbeidsstasjonen her i akuttbygget, den var planlagt for korte dokumentasjonsoppgaver, telefonsamtaler, og ikke skulle være et oppholdssted der personalet skulle observere pasientene. Personalet skulle være ute sammen med pasientene i felles areal i hovedsak. I løpet av planlegging og før innflytting så viste det seg at arbeidsstasjonen fikk mange, mange andre funksjoner også. Så konklusjonen er at her ble det mye trafikk, og det ble trangt. Normalitet og balansen mellom normalitet, hyggelige omgivelser, robuste og sikre omgivelser er jo utfordrende og diskuteres alltid. I akuttbygget så ble det prioritert et vanlig interiør som gir et normalt og hyggelig uttrykk. I tillegg så er det jo selvfølgelig stor enighet om at deler av møbler ikke må kunne brytes av, brukes som våpen eller selvskading. Så her ser vi øverste bildet til høyre her da, så ser vi også en del bilder som er tatt akkurat ved innflytting i akuttbygget, som viser
dagslys, utsikt til natur, mulighet for å komme ut i friluft. Det skal være romslige arealer, og pasientene har i tillegg mulighet til å kontrollere lys og luft og temperatur og kunne trekke seg tilbake på en privat arena. Utfordringene som vi har lært er at sengeromsdør, og det er den manglende robusthet, det er det at sengeromsdøra til pasientrommene, det ser vi i bildet nederst til venstre, den var da ikke solid og robust nok, så den har fått en sprekk som vi ser i bildet, eller den fikk det, så man har vært nødt til å bytte sengeromsdøra. Og det som forklaringen er at her ble ikke lås og sengerom og dør og håndtak satt sammen og testet før innflytting. Så det anbefaler man jo å få gjort i nye prosjekt. Korridordøra også skiftet, de viser at de kiler seg fast, og det er jo en risiko og kan føre til uønskede hendelser, spesielt ved alarmer når personalet skal hjelpe hverandre og bistå hverandre. Ellers så ser vi nederst til høyre at gulvbelegg viser har hatt for dårlig kvalitet både i arbeidsstasjoner, korridorer og i sengerom. Det har fått hull og sprekker. Og i tillegg så har vi også lært at parkett i spiserom og dagligstua har sprukket opp på grunn av vannsøl og fukt. Det her har vært, nå har vi, Lilian og jeg, gått gjennom en del hovedfunn fra evalueringen. Og vi vil avslutningsvis i denne runden si at evalueringsrapporten snart blir publisert. Og da gir jeg ordet videre til Knut Langsrud. Ja, flott. Takk. Dette er en evaluering som dere har gjort nå, som er... Skal vi bare se her at vi får delt videre? Vindu. Skal vi se, vet du, om vi får delt da. Skal vi se... Der har vi. Jep. Som går litt i detaljer på det byggetekniske. Og nå skal jeg si litt mer om... Løfte blikket litt og se litt mer på de store linjene. Hvorfor endte vi der vi endte? Ved å se oss litt tilbake og se litt på dette her perspektivet på effekter av bygg på psykisk syke. Jeg er som sagt avdelingssjef der ute og vært med på den byggeprosessen her. Og som noen ser så har jeg nå lånt Lilja sin bruker. Og det er selv om psykisk bygg bygger bygg, så bygger de ikke... teknologi som kommuniserer med sykehuset, så jeg måtte låne en bruker her. Så sånn er verden. Før jeg begynner videre, så skal jeg bare ha noen avgrensninger. Jeg kommer til å si en del om perspektiv på bygg, men jeg er noen psykiater, og jeg er heller ikke historiker, selv om jeg skal prate litt om historie. Hvis noen ønsker en veldig detaljert og gode beskrivelser av historisk perspektiv, så har jo han professor Thomassen, han er jo også ansatt på sykehuset delvis, en historiker som har forsket mye på spesielt Reitgjerde, men som har gode perspektiver som jeg på en måte har prøvd en del av argumentene på. Da. Og så har han vært veldig snill og lånt meg en del, god del bilder. Da. Så det kommer vi tilbake til. Det jeg ikke kommer til å si noe om, det er sånn generelt om skadereduserende bygg. Altså der det finner man info om for eksempel UKOM-rapporten. Jeg kommer heller ikke til å gå, ha en sånn systematisk gjennomgang av effekter av bygg, altså fra A til Å. Der finnes det en god del review-artikler nå. Men jeg kommer til å si noe om måter å forstå det på, og kanskje lese de artiklene på noe av det jeg sier kan brukes det. Må jeg si, den kommer jo en review nå i 2024 om det, som står nederst der. Der er det henvist til to studier fra Norge. Og begge de studiene er fra snart, jeg må skryte litt når jeg først er i gang da. Skal gå gjennom, det er en eldre studie om skjerming som vi skal gå gjennom, og så er det et av det med blåbrakert lys som jeg skal si litt om da. Yep. Så da kaster vi oss ut til den. Vi som helsepersonell, vi er vant til å se måleffekter av ting vi gjør. Og effekter av terapi, psykiatri eller psykologi deles ofte inn som dette her. At du har en ukjent X-faktor, uansett hvor mye du studerer, så ender du opp med en større eller mindre ukjent faktor som du ikke vet hva er. Så har du alltid en effekt av å hjelpe folk med å løse problemer. Og så har du en del spesifikke effekter, altså medisin, spesifikke kognitive effekter, fysisk trening, altså helt sånn konkrete intervensjoner man gjør.
som har effekter, og så har du en god del helt annet uspesifikke generelle effekter, som kan være en relasjon, forventning, placeboeffekt, det å møte til faste avtaler og så videre, som er uavhengig av hvilken terapiretning eller den typen den har. En sånn måte å se effekter av ting på kan man også anlegge på bygg i mitt hode. At man har en del uspesifikke generelle effekter, altså at det er gode bygg, det er bygg som folk trives i, som har skiftende lysforhold, gjør mulighet til utgang, eller som i vårt bygg som vi kalte hjemmekoselig miljø, et ord mange av oss angret på siden, men vi valgte noe det, men altså som kan være tiltalende. Så har vi en del sånn spesifikke effekter, ikke sant, som man setter inn ved spesifikke problemer, for eksempel skjerming, belysning, så videre, så er det klart en effekt av å komme bort hjemmefra til et asyl og bli fritatt fra dagens krav, normer for servert mat, altså de tingene der, så har du en god del helt ukjente uavhengig av hvor mye man studerer. Og å dele inn sånn vil gjøre det enkelt også å forstå når man skal lese review-artikler og andre, tror jeg. For det er noen forskjeller på de effektene. Og her tar jeg første, kanskje hovedkonklusjonen på forelesningen først. For det er noe med at disse her tingene sitter i vegga. De generelle effektene av bygg skal jo bygge opp under behandlingsideologi. Altså dette her med arbeidsflyt, det med sosialisering, normalisering og så videre. Og så er det sånn at gode bygg gjør mennesker godt, det er vel sånn generelt da. Så er det store spørsmålet. Gjør det folk fortere frisk eller ikke? Men klart hvis du krenker dem, så vil det ikke altså kunne virke negativt, men er det sånn at hvis det er gode bygg, blir folk fortere friske eller ikke? Det vet vi lite om. Men det må oppfylle forventninger til standarden som er i samfunnet i dag, og det er noe av det vi kommer tilbake til litt etterpå. Hvis ikke, så blir det mye negativt rundt det, og bygget fungerer ikke, og folk klarer ikke å ta imot behandlingene. Dette er faktorer som endrer seg veldig med forventningene som er i samfunnet ellers, og hvilket sted du er, hvor i verden du er, hvilken kultur du har, og så videre, hva man forventer av et godt bygg. Og det skifter veldig med samtida ellers. Og hvis man ikke følger med på det, så ender man i problemer som vi skal se. Og det uttrykker hvordan samfunnet ser på psykiatriske pasienter, som også klart har effekt på pasientene. Så dette er effekter som ikke vi vanligvis, som ikke er målet på samme måte som standard behandlingseffekter. Så har vi da de spesifikke som er elementer som er ment å gi behandlingseffekt på spesifikke syndromer, for eksempel på angst eller på depresjon eller lite. Det finnes relativt få sånne effekter som er målt på bygg. Vi skal gå gjennom noen av de få som finnes nå etterpå. Hvis vi kan bare for å forstå dette her litt mer, sammenligne det litt med mat. Da. Effekten, er mat sunn eller ikke? Så vil den generelle effekten være litt, den måles ofte sånn i byggebransjen, som om man spør folk, tror du denne maten er sunn for deg? Liker du denne maten? Og i snitt så vil du stort sett ende med sunn mat. Hvilken mat du foretrekker er avhengig av hvilken tid og hvilke moter som er i samfunnet. Akkurat da. Ikke sant? Nå er det pizza, så er det taco, og så varierer litt, og så er det sunt med mye grønt, rødt kjøtt, og så vil dette svinge litt. Selv om de generelle kostholdsreglene egentlig har, på hva som er helsebringende, har endret seg relativt lite, hvis du ser stort på det. Men klart, server du noen sild og poteter i dag, selv om det kan være sunt, sånn sett objektivt, så vil du få lite omsetning, og du vil få mye problemer. Men spesifikke ting, det vil i kosthold være sånn, hvilken mat må du spise for at befolkningen skal leve lenger, eller for å få mindre sukkersyke, eller den type ting, som er mer enkle å måle. Når Østmarka ble etablert, og det ble jo ferdigbygd i 1919, så var komiteen som satte ned, hadde gjort en del tanker på forhånd. Og de sa at det skulle ligge ut mot byen, men det skulle ikke ligge lenger unna enn at det kunne bringe fram vann og elektrisitet. Altså, man satt en ganske høy standard på den tiden, så man skal ha innlagt vann og elektrisitet som i 1919 i et store bygg. Og så måtte det ligge i gårdsbruk
fordi at dette gårdsbruk og havanlegg var viktig for pasientene å ha utarbeidet. Men det skulle ikke være så store gårdsbruk at det var selvforsynt, for det var ikke økonomisk lønnsomt. Sånn at det ikke som folk ofte sier at gårdsbrukene var der fordi at man skulle ha mat og næring til de som er der. Det er derimot motsatt. De skulle ha det fordi at pasienter skulle jobbe, fordi de hadde en idé om at det å arbeide, stå opp til faste tid, samhandle, gjøre sånne ting, var helsebringende og ville gjøre de psykisk syke friske. Sånn at det var både et velværeperspektiv med strøm, vann og god standard, og det var gode planer for hva er det faktisk bygg skal gjøre som gjør disse fortere frisk, som lå inne i planene. Så lagde de da noen bygg som er i landbruksasyl i Villasøk på Østmarka, som åpnet i 1919, som er jo nordisk nybarokk hager, altså det. Det er jo fantastisk flotte ting. Det var liksom nede i Kurbaden i Tyskland og så på. Og bygde noen svære, flotte, majestetiske bygg med store vinduer. Som bryter ganske mye med hvordan de som ble innlagt der vanligst bodde. Hvis man tenker på standardbebyggelsen i Trondheim i 1919. Både i forhold til strøm, vann, do, men ikke minst lys, størrelse på bygga, alt mulig sant, så var det jo. Dette var ikke den type bygg vanlige borgere bodde i 1919, sånn som jeg ser det. Dette var jo sånn som Kurbad, sånn som Fiffen bodde, Societeten og sånt noe. Sånn at det her var en, og når man kom hit så fikk man klær to ganger i året, man fikk varm mat, man fikk omgang og arbeid og så videre. Sånn at her var det for mange en svær velstandsheving av innlagt. Og bygget holder seg ganske pent. Altså den, selv i dag så må man si at det er majestetisk å gå i området der og se byggene. Altså det er store prangende bygg fortsatt i mitt hode. Og det er store vinduer, det er lys. Altså det gir en, ja, en betydelig verdighet. Og ja, det har en del kvaliteter ved seg som fortsatt i dag gjør seg gjeldende. Selv om det driftsøkonomisk er relativt krevende. Så det ene var jo at byggene hadde en viss kvalitet og var langt over det folk hadde. Nummer to var jo planen, dette er fra Reitere, men var som Østmark også, at her skulle man arbeide. Man skulle opp om morgenen, man skulle ut på jordene og jobbe, med tanke om at det å samhandle, stå opp, rutiner, gjøre noe med kroppen, skulle medvirke til at du ble frisk. Og man skulle være sosial sammen. Ved å være sammen med andre gærne, så skulle man få noen innblikk i sin egen galskap. Og så skulle man samtidig se normaliteten, at det var de som jobbet der og familien til de som jobbet der. Og dette perspektivet der skulle gjøre folk enklere for folk å bli friske, da, av ideen. Og det gjenspeiler seg også hvordan bygningene var bygd. Her er bare en oversiktsgreie over Reitere, for det finnes mest på Reitere. Og der ser man at i midtskipet der, det er ikke så enkelt å se kanskje, men der er det soveværelser, altså det sovesaler som er. Når man går ut til siden, lenger unna normaliteten, de friskeste, det som er normalt som er sovesaler, så begynner man etter hvert å finne mindre og mindre rom, og helt bakerst til venstre, øverst til venstre og høyre hjørne, så finner man da isolatene. For dette var bygd, man hadde klare terapitanker også om at dette var bygd som ikke skulle bruke tvangsmidler i form av begrensende tvangsmidler som håndjern, fotlenker, reimer, den type ting. Her skulle man arbeide, være sammen og på den måten bli frisk. Det var det som var ideen da. Sånn at normaliteten var å komme seg ut i sovesalene, være sammen, men så ble de som var mest avvikende da plassert i isolatet litt lenger bak da. Samme ser man på kriminalasylet, var så bygd opp på liknende måte, ikke sant? Hvor du har et sovesal, værelse ned til høyre, mens du har egne celler til venstre. Da. Så blir jo problemet værende, ikke sant? De som hadde da så stor adferdsavvik at de ikke kunne være i soveværelsene sammen med de andre sovesalene, de endte på celler, og klart hvis du bor på en celle i
årsvis som noen gjorde det, så begynte de etter hvert å få privilegier der. Så utover på 30-tallet så ble det sånn at de som var på celler, de fikk plutselig ha bilder, de fikk ha gitar, de fikk ha en del privilegier på rommene, som gjorde at det etter hvert ble populært å være på de cellene, og det gjorde jo noe med atferden. Når plutselig tilstanden at det ikke var det normale å være på sovesalen, eller folk ikke ønsket å være på sovesalen, ønsket celler, så får man da et eller annet problem. Da virker byggene motsatt av det man hadde tenkt. I takt med hvordan samfunnet endrer seg ellers. Og så ender jo disse byggene med problemer som alle så. En ting var jo at man ble overbefolket. Det kom bare folk inn og ingen dro ut. Bygg som bygd for 100 stykker hadde plutselig 400 stykker innlagt og så videre. Så måtte man gjøre noe med dette her. Og gamle bygg ble skiftet med nye. På Reitgjerde så kom ny sykeavdeling i 61. Som man ser bildet her. Det finnes lite dokumentasjon om hvilken behandlingsideologi som var bak det nye bygget. Det er enkelt å tenke seg om hvorfor det endte sånn. De dro til USA og så på gamle institusjoner der, fra gamle dager. Hvordan kan effektivt, hvordan skal man håndtere alle de pasientene innlagt? Var det, kan man tenke seg var mer perspektivet enn en behandlingsideologi som i 1919 var arbeid, sosialisering og så videre. Og da ser man, da bygger man da så store sovesaler i 61, hvor man legger da urolige pasienter sammen. Så når man ser ned til høyre bildet, så ser man liksom bekken under senga. Og det betyr jo at her er det urolige pasienter, de legges i reimer, og på natta så pisses det bekken. Og klart 6 stykker urolige på et rom, og så har man sovesal til sovesal, så går dette her driftsmessig vanskelig. Og dette gjøres i 60-tallet, hvor man er i en tidsånd hvor normen etter hvert begynner å bli tomannsrom og enmannsrom. Det er flower power, det er en tidsgreie mot myndighetene, mot maktbruk fra myndighetene. Så klart dette her er man i sånn som jeg ser det da, utakt med samfunnsutviklingen generelt. Man tenker på at man skal løse et problem med overbefolka, hvordan skal man effektivt drifte det, og så bygger man ikke institusjoner som er i takt med samfunnsutviklingen, som jeg tror også er en av grunnene til at Reitgjerde gikk den veien de gjorde med de nye byggene. Man la ikke opp til en behandlingsideologi når man bygde, og man la ikke opp til å følge samfunnsutviklingen. Vi fikk også nytt bygg på Østmarka 58. Hva det representerer, de bygget her kan man jo lure på, men i 50-tallet så bodde jo vår landsfader på Lambertseter i utkantbyene, så det kan jo si at det kan jo ligne litt på sånn forstadsbygd da, kanskje. Og da var jo dette her med at det ikke ting skulle være prangende, det skulle være litt enkelt og folkelig, og det kan vel man si det bygget her også var. Og klart, bygget var bygget 58, og vi endte jo etter hvert også på samme problem som Reitgjerde var, at vi utover på 70-80-tall så fyller ikke dette her folks forventninger til hvordan bygg skal være. Og vi kom da utover 2000-tallet med, så ble det en del avisoppslag og så videre, hvor vi bryter loven, altså folk vil ikke være der, det er bare flermannsrom, do på gangen og så videre, som ikke fylte de kravene folk har til forventninger på sykehus vi hadde. Det er noe av bakgrunnen for hvorfor vi endte der vi gjorde det, med ny akuttbygge i 2017. Så kan man stille spørsmålet, hva representerer bygget her da? Sånn ideologisk og samfunnsmessig. Når man ser på fasaden, jeg liker bygget veldig godt, hvis det er som er rett. Men hva representerer det når du ser på det? Altså, de gamle byggene var altså villabygd, altså det var majestetiske saker. Hva representerer dette? Det er et flott bygg. Hva ligner det mest på? Det pasientene sa når de flytta inn, når de kom inn i bygget og så det utenifra, det sa de, ligner på hotell, sa de. Ja, kanskje. Det ligner på et sånn nøkternt hotell. Kanskje det er en god beskrivelse. Også utvendig og innvendig. Det var gjennom dette her med hvordan det var bygd. Og tanken her med bygget er jo at folk skulle ha enerom, de skulle ha sted å trekke seg tilbake, de skulle få privatliv, autonomi, eget bad. Og så har vi lagt inn det med normalitet, som du sier. Det er 4 tun, men det skal være mulig å ha de åpne og gå fritt rundt i bygget, var ideen. Og det har jo stort sett funket for de fleste tunene. Sånn at man kan bevege seg fritt mellom tun til tun. Når det er spesielle hendelser, så kan vi lukke dører. Og man har en kantine i midten som folk da kan gå til, med tanke på normalitet og sosialisering.
Atriumlamitis da, som også da et forsøk på å løse et problem vi hadde før, hvor folk måtte be om tillatelse å gå, som var lite, som bygde lite opp under pasientenes egen autonomi. Mens her har man da mulighet til å gå ut selv, som pasientene setter svært stor pris på. Så har vi den med kantine, som jo noe som, med tanke på normalitet, altså alternativet jo å servere det inne i små grupper som en liten familie på hvert tun, som man gjorde, som de fleste velger å gjøre, med tanke på at da vil man kunne få samlet og sånt nå. Men det for 2/3 av bygget så funker den felles kantina godt. Det står oppe dørene ditt stort sett hele tiden. Pasienter kan gå fritt mellom bygg og inn i midtskipet og over til andre tun hvis de ønsker. Det svært få som gjør det. Men de går, i kantina går mange, også når det ikke åpen. Men der kan man da gå og spise, og det ganske fascinerende å se folk som man tidligere serverte på brett, gå dit og stå i kø som man står i matkøen på IKEA. Og det litt samme følelse man får når man går dit, og det funker kjempebra. Svært få uheldige episoder har vi hatt der. Du kan telle på en hånd i start av driften i 2017. Så det noe vi svært fornemme. Og så har vi pasientrommet, som pasienter veldig glad i, og opplever som hotellrom, som de sier. Problemet når man opplever noe som hotellrom, for hva gjør man når man kommer på hotell? Jo, det ikke sant når du går inn på hotellrommet ditt, at det første du tenker på da, nå skal jeg gå til fellesarealet eller gå ned for hjem. Nei, da blir man på hotellrommet til man har noe annet å gjøre. Og det litt problemet her også. Det veldig stille rundt i postene, som behagelig for så vidt, stort sett. Men pasienter veldig mye på rommet, som gjør at ideen om det helsebringende for pasienter å sitte for seg selv på rommet, det veldig tvilende. Kanskje første døgnet, hvis man veldig slitne, men ellers er det ikke det vi tenker at har du mye angst, du psykotisk, sitt for deg selv og kjør dette inn i hodet, det som gjør deg frisk, det vel ikke det vi vanligvis tenker. Så det abre med det. Så konklusjon 2, hvis vi skal oppsummere den generelle delen i forhold til Østmarka i 1919, så var det verdighet, det var oppe i sosial klasse og levestandard. Det var et sted folk skulle bo, og byggene var tufta på behandlingsideologi, sosialisering og arbeid. Akuttbygget 2017, det er også verdighet, men det mer sånn gjensnittsnormal, ingen luksus. Det et sted folk skal oppholde seg midlertidig, og det bygget rundt begrepene autonomi, privatliv og ro i stor grad, og normalitet. Og begrepene autonomi, privatliv, ro og normalitet vel ikke veldig kjente behandlingsbegrep da. Og spørsmålet hvor godt de funker sånn sett. Gjør det folk friskere? Klart hvis du bryter det, plager folk, skaper mye uro, så vil de ikke gjøre folk friskere. Men gir det mye ro, vil de da bli friskere enn medium ro? Det ikke sikkert altså. Da skal vi gå over til den mer spesifikke delen, spesifikke tiltak. Og der har vi også fra gamle dager, fra Reitgjerde dette her også, dette med varme kalde bad. Altså dette var jo spesifikke tiltak som ble brukt når man hadde urolige pasienter. Ideen var jo så klart sånn man ofte ellers tenker, hvordan det for meg når jeg føler meg urolig? Hvis jeg legger meg et varmt bad, hvordan opplever jeg det? Avslappende. Ergo tenker man, det må være bra for urolige pasienter også. Og så det vanskelig å få urolige pasienter til å ligge stille, og det fant man en løsning på med disse trelemmene. Hvis du legger deg der nær, så blir du liggende nede der. Og klart etter hvert så blir jo folk rolig. Men når man oppsummerte kunnskapen, så var det sant at det hadde ingen spesifikk effekt på psykiatrisk uro. Den eneste effekten dette hadde var at man fikk dårlig hud, rett og slett. Altså. Den ble vassen og dårlig og sår. Kaldebad ble brukt mer i sånn straffeøye med, altså som en reaksjon på uønsket atferd. Så det noe som ikke funker. Et vanlig annet spesifikt tiltak vi bruker i dag jo skjerming. Dette fra det gamle bygget, hvor skjerming, for ideen med skjerming å redusere stimuli. Og så det spørsmålet, hvilke stimuli vi skal redusere? Det sosial omgang? Det farger, sanseinntrykk? Det lyd?
det stimuli på å gjøre egne valg, hva man skal gjøre hele tiden? Eller er det begrensning i hvilken utstrekning kan bevege deg? Altså hvilke type stimuli er det vi faktisk skal redusere? Og det har vært veldig uklart. Derfor var alle skjermingsareal og psykiatrisk bygg deles også fram til 2020 bygget litt som det her. Litt nakent gulv, for det skal være lite inntrykk som kunne hause opp pasienter. Det er bakgrunnen for en av de studiene som vi gjorde på Østmarka den gangen. Her er gamle skjermingsavsnittet, hvor P er pasientrom, S er stue, liten stue, og D er et fellesareal med spiseareal og så videre, som er utenfor den vanlige sengeposten. Av de to skjermingsavsnitt, et til høyre og et til venstre. Så tenkte man at vi får se, nå er det sånn at det er farger eller ikke som gjør dette her levende. Så tok man og pusset opp den ene siden på begynnelsen av slutten av 1990, begynnelsen av 2000-tallet, i såkalt hjemmekoselig standard. Det var brystningspanel og downlights og gule farger. Som dere ser, det er preget av tiden. Hadde kommet inn der i dag, så hadde man jo ikke blitt psykotisk, men man hadde i hvert fall blitt preget av det. Men det var hjemmekoselig miljø. Og så randomiserte man pasienter som kom inn til enten ene eller andre siden for å se på. Er det sånn at de blir mer urolig ved å få mye farger og hjemmekoselstandard enn det golde? Og her er det fellesarealer, stua og likedan. Og da fant man ingen forskjeller. Altså, det var ikke sånn at pasienter ble sykere. Det var ikke sånn at det ble mer urolig eller voldelig adferd. Og det er ikke sånn at de var der lenger. Kvinner likte opplevelsen av det, og der kommer like perspektiv, ikke sant? At det er hjemmekoselig miljø, de likte det bedre. Og så finner man det man har funnet mange andre steder. Det var mindre ødeleggelser når det ser pent ut i området rundt deg. Så ødelegger pasientene mindre enn om det er slitt og stygt. Da blir det mer ødeleggelser, det man finner i mange andre steder også. Sånn at det er i hvert fall ikke sånn at pasienter skal skjermes for farger og normale farger og normalt sanseinntrykk i hvert fall. Og ha det ålreit rundt seg. Så tok man det tak videre. Man ville se på, er det sånn at skjerming helt tatt har effekt? Hva skjer hvis vi fjerner dørene på skjerming? Er det sånn at det spiller noen rolle om man har de dørene, eller kan pasienten bare trekke seg tilbake på egen hånd? Samme personale, faktoren og så videre ellers. Det man fant når man fjernet dørene, så ble det flere episoder av vold og trusler de første 3 dagene og litt gjennom hele oppholdet. Og det var flere pasienter som ikke kunne håndteres i en åpen post. Som var avhengig av åpen post i den forstand til åpen i hele avdelingen. Når skjerming har en effekt, så vet vi også at skjerming lenge er skadeeffekt. Men skjerming seg selv har en effekt. Men du trenger ikke skjerme den for at det trenger å være goldt og glissent. Det vi gjorde i nybygget, da skal vi gå litt over til nybygget og se litt på effektene derfra. Og dette med blåblokkert lys og det med radioobservasjoner. Vi la til noen andre ting i nybygget. Og da ser man... Hvis man ser på bygget opp til høyre der, så ser man at det halve bygget har fått en gult markering, og der har vi lagt inn en spesialbelysning hvor vi kan tune. Det ligner litt på sånn som det har når du tar på nattbelysning eller blåblokkert belysning på iPad eller telefon på kvelden. Bare at her er det gjort ordentlig, det vil si at vi har tatt ut så å si alt blått lys. I halve bygget, mens andre halvdelen ikke gjort. Dette gir oss en unik mulighet, ikke sant? Når folk kommer inn i akuttmottaket som er i midten der, så kan man da randomisere pasienten til en eller andre siden for å finne ut har det effekt eller ikke. Så har vi lagt inn dagslyslamper, og så har vi i alle pasientrom lagt inn radar for å kunne måle søvn og bevegelse og den type ting. Som har gitt oss en god forskningsbakgrunn. Vi har gjort 3 typer studier, en proof of concept, altså for å teste ut hvordan funker dette her på friske folk. Er det sånn at det lyset har en effekt på folk? Eller ikke? Kan man måle den fysiologiske effekten? Eller kan vi ikke?
kan vi registrere søvn ved de radarene, eller kan vi ikke? Nummer to at vi så på hvilken effekt har det på sykepleiere, eller prøvde i hvert fall. Og så har vi gjort en større studie på pasienter, som jeg skal presentere et foreløpig resultat på. La oss se på det med studenter. Det gjorde vi før vi flyttet inn i bygget. Da hadde vi 12 studenter, som vi da la inn, hvor noen lå, 6 stykker lå 5 dager først i blåblåkert belysning. Det er bare på kvelden i blåblåkert belysning her, da, fra 6 om kvelden til 6 neste morgen. Og 5 lå i vanlig standardbelysning, og det er samme intensitet på lysene. Og så bytta de da betingelser etterpå. Og hvis man ser på figuren til høyre, så ser man, der er det det som vi kaller som melatonin onset, altså som er et uttrykk for vårt døgnrytme. Den stipla linja er når før folk ble lagt inn, eller kom dit til sykehuset. Den grå linja er effekten, den samlede effekten, bare å være i et bygg. Ikke være hjemme, men være i et bygg hvor du må komme deg opp om morgenen. Fordi poenget er at dette ble gjort, bygget skulle være ferdig, men så var det ikke ferdig, sånn at vi måtte jage ut studenter om morgenen. De måtte gå på studiet for det første. Nummer to er at det var ikke ferdig bygget, så de måtte ut når håndverket kom om morgenen. Så det hadde litt effekter. Så det her å være litt regulert miljø hadde en effekt ved at man våkna litt tidligere, eller døgnrytmen ble flyttet litt fram av seg selv. Og så har man gul linja, som er effekten av det blåblåkert lyset. Og der ser man at det har en særskilt egen effekt, i tillegg til det å være innlagt. Sånn at vi kan dokumentere at det blåblåkert lyset vi har monitorert i bygget, har fysiologiske effekter bare etter 4-5 dager innlagt. Og vi målte også for å se på hvordan er den effekten. Og der ser man at den effekten er sånn at hjernen tror du er i stummende mørke når det er i blåblokkert lys. Den tror at du er i mørkt lys, selv om du kan se, men når det er tatt ut blå lys så mye, i stor grad som vi har gjort, så responderer hjernen med utskillelse av hormoner som om man er i stummende mørke. Så fant vi noe annet, vi må nørde litt i rand da, første gang. For vi fant noe annet som var ganske interessant, som jeg er litt opptatt av. Dette er bare sånn søvnstadier som noen har hørt om. Og grunnen ikke bryr det så mye om figurene for så vidt, men det er sånn at det har kommet en del nye teorier om utvikling av psykisk lidelse, blant annet dette med REM-søvn, altså hvor stabil er hver REM-søvnfase, som er den fasen hvor øya beveger seg, som kommer hver 19 minutter når sover. Og hvis man ser på de, så er det masse små avbrudd. Og så, hvis det er veldig mye små avbrudd, så er det en disponerende faktor, og man tror at det kan være, kommer teorien på at det kan være med å utvikle psykisk sykdom, angst og depresjon spesielt. Så finner man da at blåblokkert lys fører til mer stabile REM-søvnfaser, så dette er noe vi skal gå inn og se på, som er noe som vi synes er svært interessant og morsomt da. Men ja. Så målte vi de radarene, som er et, dette er et sånt histogram eller beskrivelse av aktivitet, hvor det da, søvn er da det oransje eller gul eller hvilken farge det er, må gudene vite, men det er ikke det blå fasen i hvert fall, som er søvn, som viser da søvnperiodene. Og da målte vi radarene opp mot sånn PSG-måling, sånn masse elektroder som er standardmålinger, og aktigrafer. Og fant ut at de radarene mot dette taket kunne måler søvn svært godt. Vi fant noe annet med de radarene også, som er ganske interessant, fordi at det første så ser man, her er det noe vi kaller LIDS, altså inverterte roperioder under søvn. Og da får man sånne svingninger som ligner veldig mye på de her REM-fasene vi så i sted. Og så får man en fall gjennom natta av de REM-fasene, og det ligner veldig på en sånn sentral faktor som styrer søvn, som kalles søvntrykk. For dette er pasienter som aldri ellers får, sykehuspasienter som er innlagt på akutt, får man aldri til å måle på standardmålinger. Og hvis det viser seg at vi kan måle basalfunksjoner på søvn hos disse pasientene, som det ser ut her, så har vi et svært forskningsarbeid foran oss, som kan gi oss nye kunnskap om psykisk helse. Så det er vi også svært opptatt av. Så skal jeg se litt på det her med hvilke effekter hadde på sykepleierne. Og der er det sånn som man ofte ser, altså vi hadde leid inn folkehelsa, fordi det er vanskelig å studere sine egne ansatte.
for å bistå oss med den studien. Det var en studie som sykepleieren ønsket å gjøre, for noen mente at de fikk ubehag av blåblukket lys og så videre. Så er det sant når du skal studere egne ansatte at de er veldig ivrige for at vi skal gjøre studien. Men å delta på studiet viste seg å være litt vanskelig. Så vi fikk vesentlig færre enn vi ønsket. Så har vi organisert det sånn i bygget at vi, for å få til et bygg, så flytter pasientansatte rundt i bygget med visse intervaller. Sånn at de ga seg mulighet til å studere hvordan effekter hadde de i ulike betingelser. Studien er noen svakheter ved at det ble færre innlagt, og vi måtte bytte litt metode fordi vi ble færre. Men det vi fant var at det samme som for så vidt de rapporterer ellers, at de opplever blåbøkert belysning som varmere og mer avslappende, det sier pasienter også. Så sier de at det blir noe med søvnig på kveldstid i blåbøkert lys, det stemmer med den samme opplevelsen. Men vi målte ingen forskjeller i tilfredshetsbivirkning eller fysisk helse hos sykepleierne i blåbøkert lys framfor i vanlig belysning på kveldstid. Men det er noen svakheter med den studien, for å si det sånn. Så skal vi gå gjennom den studien på pasienter. Og der tok vi altså alle innlagte pasienter i 8 måneder, og analyserte altså det de kom inn i bygget, så ble det da loddtrekt. Skal du til blåblokkert zone, eller skal du til standardbelysende zone? Og så innhentet vi samtykke før det ble skrevet ut. Og det var ikke noen eksklusjonskriterier, så her er alle pasienter mulig til å være med. Og klart problemet med det, da får du med hummer og kanari. Som nok påvirker litt i resultatene. Og så var vi veldig... Altså vi har en median liggetid på en 3-4 dager, og gjensett liggetid på en 5-6 dager. Så det er kort tid. Og så satte vi oss heftig mål, og vi skulle se på om dette her påvirket liggetiden. Og liggetiden er jo vanskelig å påvirke når det er kort, det ene, og så er det veldig mange andre faktorer som påvirker om folk blir innlagt eller ikke, om de vil være der, hva finnes av andre alternativer, og så videre, og så videre. Dette målte vi med liggetid, og så målte vi ved at spesialistene så på hvor mye bedre, på en sånn anerkjent skala, hvor mye bedre har det blitt under løpet av det, hvor syke er det ved utskrivelse, og så målte vi da adferd, utagering og adferd, og så har vi målt søvn. Og her er foreløpig resultatene. Length of stay, altså hvor lenge de har vært innlagt, så ser vi at det er ikke noe forskjell på om det har vært i blåblokkert belysning eller standardbelysning. Og her er standardbelysning er gruppe A, og blåblokkert belysning er gruppe B. Når vi ser på dette her med hvilken hvor mye bedre folk har blitt under innleggelse, altså den CGI-I, linje 2, så ser vi at de ble signifikant bedre i blåblokkert belysning enn de ble i normalbelysning. Så ser vi at symptomene, at det også var litt færre symptomer ved utskrivelse fra blåblokkert belysning enn det var i standardbelysning. Det er CGI-S. Og så har vi et mål på adferd eller aggresjon, hvor det også var noe mindre aggresjon i blåbøkertsone enn det var i standardsone. Så kan jo folk si bare, hvor stor er forskjellen på bedringsskalaen, den IS-skalaen, 1,86 mot 2,13, altså i gjennomsnitt, hva betyr det liksom? Det er en 7-punktsskala, har du noe å si? Det er regnet sånn at en signifikant forbedring er 4 punkter. Det er 70% flere som har 4 punkter forbedring på CGI-skalaen i blåbøkert zone enn i standardzone. Og det gir en number needed treat på en cirka 7. Som ikke er fantastisk resultat. Men i forhold til at det her har kun endret belysning, så er det ganske utrolig. Som er en liten intervensjon egentlig. Og en helt generell psykiatrisk populasjon. Så ganske overraskende og gode funn vil jeg hevde. Radarene har vi som sagt uante muligheter med, både vi har ikke sett på hvordan endrer søvn seg blåbøkert belysning hos disse pasientene, hvordan kan vi finne igjen faktorer bedring der, kan vi se på noe på bevegelsemål, og kan vi bruke de bevegelsene til å predikere voldelig adferd eller annet ved hjelp av AI, det er ting vi holder på å jobbe med nå. Så de resultatene kommer ikke før om et par år. Så foreløpige konklusjoner på det med belysning og sånt nå, det er at det er mulig å lage et lysmiljø som har positiv effekt på søvn,
og døgnrytme sammenlignet med ordinært sykehusbelysning. Og det vil jo være viktig på sykehjem og mange andre steder hvor det er store søvn- og døgnrytmeproblemer. Det påvirker ikke liggetid, men det ser ut til å påvirke en del generelle kliniske variabler. Og det er mulig med kontaktløs sanntidsmåling av søvn i sykehus, noe som vil være viktig i forhold til hvordan man, at man ikke går inn og forstyrrer pasienter som sover, men at man kan gå inn og hjelpe de som faktisk er våkne om natta, for eksempel. Og man kan få mål på sykdom, bedring og så videre som ikke har i dag. Og man kan sannsynligvis også finne ut litt om mer sånn basal forskning ut disse pasientene, kunnskap som er helt mangelfull i dag. Og dette jobber jeg nå videre med opp mot noen studier, som jeg har sagt, og jeg samarbeider med professor Bach på IDI om dette her med, for det blir store databaser dette her, og mye data, sånn at vi er på vei til å se på hvilken grad kunstig intelligens kan framskape nye viten som vi ikke klarer å få fram på annen måte. Og finne nye markører for både bedring og prediksjon. Her er bare en ting, en videreutvikling av det radarsystemet. Her ser vi pusten, så kan man se hvor folk beveger seg i rommet, og det er viktig. I psykiatri så vet vi for eksempel hos oss, de fleste alvorlige hendelser, de skjer for eksempel i baderomsdøra. Og da kan man, hvis man vet hvor pasienten er i rommet, så kan man få varsel hvis folk oppholder seg i baderomsdøra, for eksempel. Eller på folk som er ustøtte bein, så kan man varsle når de reiser seg opp. Og man kan også få varsel, for eksempel, når folk da faller om. Ikke bare måler respirasjon, søvn, man kan også bevegelse og hvor folk beholder seg i rommet, som vil være viktige faktorer for å hjelpe folk til riktig tid og ikke forstyrre dem når de ikke trenger hjelp. Dette er ting man jobber med å utvikle i dag og som er på trappene. Så konklusjon nummer tre på fremtidens pasientrom er å støtte opp under persontilpasset behandling, tror jeg man må tenke at det skal gjøre fremover. Det skal så klart støtte opp under autonomi og privatliv og normalitet, men bygget må i større grad ha integrert behandlingstiltak, kontaktfri monitorering, og det må være robust og sikkert, så klart. Og så må det i større grad enn bygget gjør i dag peke mot det du faktisk skal gjøre, altså det skal behandle, og pasienter skal behandles fordi de skal raskest mulig hjem, opp og ut. Det tror jeg er perspektiver som vi kan trekke inn. Og da må vi trekke inn dette her med hvordan bygges i enda større grad enn i dag, bygge opp under behandlingstiltak, og ikke bare vektlegge hva som er normalitet eller sunt, eller hva vi liker i samme grad. Jeg per er bare en i forskningsgruppa vår, for de som ønsker å gå inn og lese mer om forskningen vi holder på med. Vi har også fått blitt utnevnt en klinisk akademisk gruppe nå, KAG. Jep, så er det noen publikasjoner for de som vil fordype seg nærmere. Det er vel det jeg tenkte å si. Det er ikke peiling på tida, så vi håper det ble greit nok. Da vil jeg få lov til å si tusen takk, spesielt til Knut Langsrud, for den spennende presentasjonen som du har hatt. Det er et viktig tema for oss som driver og planlegger og bygger sykehus. Også å kunne få innsikt i forholdet mellom behandlingsideologi, som du snakket om, da, og byggene. Altså, hva er det egentlig man kan prøve å oppnå? Hvor byggene kan være med på å støtte Unni. Takk til Unni og Lilian også, som har hatt en god presentasjon om evalueringen. Hvis det er noen som vil se evalueringsrapporter fra Sykehusbygg, så ligger den på hjemmesiden vår også, sykehusbygg.no. Der ligger både evalueringsrapporter og kunnskapsgrunnlag for psykisk helse. Og vi har også webinarene våre ligger han ut der. Så i etterkant her nå, så ble opptaket lagt ut, og også presentasjonene. Så dere som ikke fikk med dere de aller første bildene,
Den blir lagt ut sammen med webinaret, så der får dere full tilgang til det. Så da gjenstår det bare å si tusen takk for oss fra Sykehusbygg, og ha en skikkelig god fredag. God helg alle sammen, og hjertelig velkommen til neste webinar, som er omtrent om en måned. Mm-hmm.